Fire! Fire! Ha! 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 Ha!
Her kommer vi på mikken. Brøkke mot banduk. He once told me that... Hva skjedde her? Det eneste jeg gjorde, ok? Det var damp. Ok, hør jeg. Ja, det var min damp, ok? Du slutter bare til kjøkken... Nei, kanskje det var meg, men det var deg. Slutter bare til kjøkken bare alene. Med din Discord oppe, så... Jeg hadde Facebook nå på deg, det var litt skummelere. Men anyways, denne... Denne spennende kampen mellom... Holy fuck! Skal vi få samme barn, ok? Ok, kan... Åh, oh, nei, ok. Åh, oh, jeg har den mageknippen, det jævlig. Brekke, du... Husk, du spiller brekke, jo. Ok, brekke for det stokket. Katani for Edgeguarden har bare 25%. 28. På neste stok. Som deposit. Mulig det, ja. Det har vært ganske even i Fox-sekunden, sånn, egentlig. Ja. Åh! Oh. Men det er det eneste game... Nei, uff, det var en... Men det eneste game i brekke vant nå, det var mot Puffen, sant? Ja. Så jeg tror ikke Banders kommer til å gå tilbake til det. Nei, jeg tviler, For det... Eller, det var en stokk, men han ledet sånn her. Oh no. Ok, hør jeg brekker. Bare, ikke bry deg. Spill bra. Han kunne få litt follow-up der, tror jeg. Jo, men jeg tror han sa det to for meg til UL. Og nå kan liksom Banners bare rekke opp så mye prosent han vil, og liksom komme seg unna med dette. Men nå får han bare an. Kom seg tilbake. Han er jo derfor litt grunn. Skulle kanskje prøve å wade denne plass for han, noe sånn. Kike greier. Ok, for... Der! Ja, der! Ja, der! Ja, Game 5 hold. Jeg vet ikke om det er sånn... Jeg føler at Bandage og Svein og sånn tar sånn ekstremt mye sånn... Firefox oppover. De nekter nesten å gå til ledge. Ja, de gjør. For det er alle Foxer går jo oppover. Hvis jeg går med noe... Oi, hva skjedde? Jeg skulle forklare noe, så dør jeg ikke. Eller han ble vært combat, sant? Så. Ja, han ble elsket rett. Ja. Ok, oi. Ja, nå ser vi så. Men liksom, det er Fox-titoen, så alt kan skje. Hvis det ikke hadde vært for den der ene S-tien, så hadde momentum vært for den ganske likt. Ja, ja. De hadde ligget mye stocks. Men dette ser så... Ja, nå en Edgeguard. Ja, for softbacker til den neste helgen. Og Banders tar det 3-1. Ja. Og da skal du... Du og Brekke kommentate. Jeg skal være rask. Jeg skal være rask. Du får voble alle stoksene, så blir jeg dritsur. Ja, det tar dag ikke nå!